I dag har vi tatt turen til Sandefjord, nærmest men til Midtåsen. Her skal vi stifte nærmere bekjentskap med to sentrale skikkelser i norsk 1900-talshistorie, Anders Jahre og Arnstein Arneberg. Anders Jahre var en av fire søsken. Han var yngst. Hans foreldre, Jørgen August og Anne Susanne, kom fra Ramnes, nord i Vestfold fylke, men flyttet hit til Sandeherred. Så Anders Jahre vokste opp på Lasken ved gamle E18 som bondegutt. Så han var en helt vanlig gutt, vokste opp i vanlig kår og fikk muligheten til å utdanne seg. Ja da, han fikk muligheten til å utdanne seg som jurist, det valgte han selv. Og han pendlet til Oslo universitetet, tok toget den gangen selvfølgelig. Og var ferdig som jurist i 1914. Han var født i 1891, så han var relativt tidlig og ung ferdigutdannet. For øvrig så er det en liten historie at han allerede da begynte å tjene penger. Det vil si han spilte poker på toget på vei til Oslo. Så han hadde lært av sin far hvor han skulle gjøre noen ekstra grin. Men han var tidlig ute og snuste på shipping. Og allerede i 1922 så etablerte han Jahres rederi. Han traff Dagny, en ung samfunnsdame, som var datter til lensmann Jacobsen, og de to giftet seg. Men etter hvert som han vokste, det vil si shippingvirksomheten hans, både rederiet, også Jahres rederi og Kosmos, så fant han ut at han ville ha en ny bolig. Og fant denne tomten her oppe på Midtås. Han betalte 15 000 for 16 dekar. Og så begynte han å planlegge dette bygget. Men hvem skulle tegne? Arnstein Arneberg, som var 9 år eldre enn Anders Jahre, han var veletablert i Norge og hadde hatt store oppdrag. Og det største oppdraget inntil da, for eksempel, det var blant annet Skaugum. Anders Jahre ble da kjent med Arneberg og ga han oppdrag om å tegne Midtås. Og den aksen som Arneberg da valgte med nord-syd og ned over sjøen, Sandefjords by og hele shippingmiljøet, fantastisk beliggenhet. Trygve, du må fortelle litt om denne hålen vi står i her. Ja, det skal jeg med glede gjøre. Du ser på treverket her, så er det da veldig mørkbeiset eikepanel. Ja. Og du ser reliefene. Ja. Det er Arneberg som har tegnet reliefene her selvfølgelig, og utsmykningen. Det ser vi også på det partiet her borte. Begge stedene så går igjen. Mens gulvet, det er kanadisk painwood. Hele planker, lyse, for å få kontrasten. Det var her han mottok sine gjester, servert en aperitif, fortalt litt om kanskje om rederivirksomheten og det private liv. Og de flyttet inn her i 1934, mens Dagny døde da i 1940. Så Anders Jahre ble tidlig enkemann, det vil si hun var 44 år. Her symboliserer også kanskje Anders Jahre noe av hans interesse for jaktmotiver. Vi har 8 små jaktmotiver her på veggene. Ja. Og han hadde 2 hytter i Norge. Så kjøpte han et slott i Sverige, i Skåne. Og drev han også opprett av fasan, som senere ble levering da til generalforsamling til Kosmos, sier historien. La oss se på det ridder i det flamske tapisseriet her fra 1700-tallet. Symboliserer også kanskje Anders Jahres interesse for natur og hester. Men la oss kanskje gå inn og se på arbeidsværelsen hans. Ja, det er daglig satt hver dag fra 2:30 her inne til venstre. Trygve, nå er vi på vei inn i kontoret. Ja. Jeg må jo si det har skjedd saker og ting på kontorfronten som gjør at det er kanskje ikke et kontor for oss yngre mennesker. Dette er historisk, dere. Og jeg synes dette rommet, som da heter egentlig røkerommet, men han røkte ikke selv, men det var hans arbeidsværelse. Daglig kontor var han satt ved den pulten her, og så fra 2:30 var arbeidsdagen. Dette er jo preget av tidsperioden 1930, men legg merke til først og fremst Arnebergs kunstneriske utførelse. Intarsia-arbeidet, stjernehimmelen i taket, og se på dørbladene, fantastisk. Så det er Arneberg på sitt beste. Han var ikke bare arkitekt for bygg, han var også interiør, og det legger vi spesielt merke til dette rommet her. Du, man får jo litt inspirasjon når man sitter sånn. Ja, da tenker han litt. Ja. Enda dypere. Ja. Og opp og ned. og det som slår oss litt yngre mennesker, det er jo at her finnes det jo ingen PC, ingenting sånne ting. Her leste man brev og leste aviser og korresponderte. Her, helt riktig.
Pluss, så kan man spørre, hvorfor valgte Anders Jahre å legge dette arbeidsværelset inn mot haven? Han gjorde ikke det. Det havet naturen på den ene siden, men også sjøen motsatt gjennom salongen, hvor han da satt på arbeidspulten og kunne se ut og ha kontroll på hele Sandefjordfjorden. Husk på, vi nå er 80 år tilbake, dette er 1930-tallet, så vi må tenke at naturen var helt annerledes enn det er i dag. Men det er også kunsten som preger Anders Jahre og Midtåsen. Eller så kommer vi ikke vekk fra å fortelle et ord om peisen. Nei, den må du si litt om. Ja, den peisen, der er ikke bare ved som er brennig. Ja, historien sier jo da at norske skattemyndigheter på slutten av 70-tallet var interessert i norske rederiers virksomhet og hvordan de førte regnskapene sine. Ja. Og historien sier da at det var i denne peisen her Anders Jahre brant noen papirer, visst nok. Men ærlig talt, når han satt ved det arbeidsværelset her, og den pulten, og novemberdagen var kaldt i dette rommet her, eller hele bygget, så er det sentralfyring. Vanskelig å varme opp, så hvorfor skulle han ikke brenne opp litt papirer? Han visste kanskje ikke helt hvilke papirer som gikk var til peisen. Han var også dessuten da 79 år da det skjedde. Men dette er historie, som er hva som virkelig er sant, det tror jeg ingen får svar på. Nei. Men historien skal ha det til at her gikk i hvert fall det som skattemyndighetene trodde de jakta på, ja, og det gikk opp i røyk. Ja, og det skal vel tilføre at det hadde vært eksperter her som hadde undersøkt den saken, og riktigheten skal være nær sannheten. Ja, da sier jeg velkommen inn i salongen. Fantastisk flott salong. Og ikke minst dette kanappet her, dette er det eneste rommet i hele bygget på Midtåsen som ikke er regulært. Årsaken til det kanappet er selvfølgelig utsikten til sjøen til Sandefjord by med de buede vinduene. Det var her han hadde sine gjester og satt og pratet. Ja. Og det var her han også avsluttet arbeidsdagen etter med sin frue, tok en aperitif. Og ryktene og sier at den aperitifen bestod av 50-50 vodka Dubonnet. Prøv den i kveld, Terje, eller til lørdagen. Skal tenke på den. Ja. Ellers så må jeg si at dette rommet, det var da Anders Jahre døde i 2006, så var det teppelagt. Når vi fikk vekk teppene så viste det at det var fantastiske trearbeider. Ja. Så gulvene er slipet opp og lakket 12 ganger, og det ser hvor praktfullt det er. For øvrig så må du se på belistningen her, gulvlagt. Se på de ornamentene, drømmebelistning. Det er Queen Anne-stil på møblemanget, de høyryggede røde her. Ja. Venetiansk taklampe. Da er du også i Murano-stil. Ja, Murano er kjent for glass. Ja, men først og fremst kanskje dette tapseriet. Det er jo det eldste som er i hele bygget. Hans Heyerdahls maleri, Kvinneakt fra 1886. Han var jo ikke beskjeden, Hans Heyerdahl. Han signerte øverst til venstre 20 cm. De normale er jo nederst til høyre. Ja. Gerhard Munthes landskap med flott ramme er jo også et praktfullt maleri. Han var glad i kunst. Glad i kunst. Det lyser jo kunst i hele Midtåsen. I 2006, da ble dette stedet lagt ut for salg. Da gikk Sandefjord kommune, Vestfold fylkeskommune og Anders Jahres humanitære stiftelse inn og kjøpte dette anlegget for å sikre det for allmennheten. Anlegget er freda, haven er freda. Dette er en felles kulturarv som vi nå kan oppleve. Det er arkitektur på det ypperste, og det er masse spennende historier. La oss se på spisestuen, som er da opprinnelsen fra 1934. Mm. Denne er jo ikke stor til å være spisestue. Nei, men det var passet for den familieforholdet han hadde. Men rederiet vokste og bygde jo parkhotell ferdig i 1960, så jeg ønsket Anders Jahre også en tilsvarende sal oppe på Midtåsen. Ja. Men det sa Arneberg, nei, det er ikke plass arkitektonisk, så er det 30 år forskjell. Ja. Dette er fra 30-tallet, og det nye er jo 1960. Ja. Men Anders Jahre, han sa at Arneberg, du tegner, jeg betaler. En grei arbeidsstilling. Han ønsket et ferdig en stue i forbindelse med hans 70-årsdag i 1961. Og her ser resultatet. Dette er Arneberg-stuen, som ble bygd på Midtåsen. En monumental, helt endring i forhold til arkitektur. Dobbel høyde, takmalerier, marmor, mahogni, og dekorert med disse fantastiske gobelengene teppene som er på veggene her. Og det er klenodier. Det er klenodier. Og da er jo sannheten at hvordan passet det så fantastisk inn når du ser disse tre hovedtapseriene på veggene. Det stemmer jo helt utrolig i forhold til byggets utførelse. Så sannheten er at Anders Jahre var da formann i byggekomiteen på Park Hotel. Og når han kjøpte inn de teppene som er der nede, så kjøpte han også disse teppene rundt i Europa, la de på lager og ventet til en gyllen anledning, fikk tegnet dette fantastiske tilbygget og ferdig da i 1960. Så
Så her måtte faktisk Arneberg ta hensyn til at han hadde allerede kjøpt kunsten? Kunsten var tonadgivende for hvordan rommet skulle ses ut. Og slik ble det. Ja, det da vi kommet ned i husets underetasje. Ja, og her skjer jo ting av betydning. Ja, her nede også lagde Arneberg en bodega og en vinstue. Det vil si et kjølerom for 1000 flasker vin. Ja. Men la oss gå inn nå i bodegaen for å se hvordan den var. Og her garderobene for å ta imot gjestene til bodegaen. Jeg vil gjerne høre litt om hva de gjorde der inne. Følg med inn. En bodega, det en spansk vinstue. Ja. Som du ser, Terje, så ser du deg inspirert med de gule flisene. Ja. Historien at Anders Jara brukte dette rommet for gjestene, spesielt i nyttårsaften, etter en god middag oppe i stuen, som var her nede etterpå. Ja. De spilte også kort, og det var mest herrene som spilte kort. Ja. Vær så god, sett deg i veluren. Takk, takk. Skal jeg si hvordan de satt og spilte kort her. Og smakte på, da kanskje ikke bare var det vin fra lagret, men kanskje litt whisky. Ja. Og når det var slutt på pengene for kortspillet, ja, da tok Anders Jara opp døren, den hemmelige døren, og bak her hadde en ny safe, så kunne han forsyne seg litt mer av kontantene. Ja, han gikk ikke tom. Gikk ikke tom. Ja. Men altså, her samlet han en engere krets av de han gjorde business med, og så fant de ut hva de skulle gjøre det året som lå foran dem. Jeg tror sikkert de planla hva skal vi gjøre neste år til hvalfangst. Ja. Når går kosmosbåtene ut? Blir det slutten av april, eller når blir det, og hvor mange båter skal vi ha? Når kommer hjem, og hvor mye hval skal vi fange? Og da var jo ansatte fra hele Vestfold og innlandet som var med. Jeg vil jo si at takket være Anders Jara, så har Sandefjord den status det har i dag. Tenk hva det har betydd for 1000 arbeidsplasser, og tenk hva det har betydd for kommunen som skatteinntekt. Så Anders Jara som person, og ikke minst var han gitt i norsk forskning, medisinsk, og Jaris humanitære fond som den dag i dag deler ut millioner. Jeg har kunnet lage et eget foredrag på den siden. Det som sitter igjen for yngre mennesker er jo all den jakten på formuer og alt sånt nå. Men sett i ettertid nå, hva har den betydd? Det er jo mange norske industripersoner, også både skipsreder og annen industri, som har blitt etterforsket på skatt og i privatpersoner i utlandet. Selvfølgelig skal du følge spillereglene. Men totalbildet for meg som guide på Midtåsen, så vil jeg si at Anders Jara er den som har betydd mest for samfunnet.